Nei! Nei! Gratulerer på slags. Veide han før til at du tok i blodet? Ja, du ser. 5,66. 5,7 da. Det er bra! Gratulerer! Gratulerer! Nei, min aller første lopp. Thank you.
Hva sier du? Hva er det som heter Rygo? Ja, hos Sverre han? Jeg vet ikke. Den som den første delen, 4-0. Ok. Jeg er redd for rekorden min. Nei, ja. Man henger dårlig. Ja, bare det er vanskelig å se. Første. Ja, den er fin, altså. Grattis. Takk. Det er så sykt bra nå, det er helt vilt. Ja, det er helt rått. Alt på Tasmanen. Han er fyr. Alle er på over 4 kilo. Den her også. Ja, det er helt rått. Men du, jeg stender og filmer, så alt her kommer på filmen. Så jeg ringer deg opp igjen etterpå. Ha det. Der var han. Hvor han lå på kanten der? Se den kuppen! Full av lus. Hæ? Full av lus. Den er kraftig, sa du. Hvor var den største der? 8,1.